Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag så skal jeg ha en plan with me for den uka her. Den uka her så reiser jeg og Pia til København, og vi skal ta DFDS-båten. Så derfor så tenkte jeg at det passet veldig bra med en sånn under the sea-type kit fra Viking Design. Det kittet her er utrolig fint. Altså, bare se på de klistremerkene her. Altså, det er så utrolig fint. Jeg skal også bruke noen av disse YouTube-klistremerkene fra Viking Design for å putte på de forskjellige dagene og markere hva vi skal legge ut på den dagen. Så da skal vi bare sette i gang. Det første jeg skal gjøre er at jeg skal putte ned de to litt breie klistremerkene her. De er lange, og de passer perfekt til den nedre delen her. Nå skal jeg sette ned disse hjertesjekklistene sammen med to-do-headere. Det som er at jeg skal ikke ha en to-do-liste på onsdag og torsdag, fordi da er vi i København, så da trenger jeg egentlig ikke noe. Men jeg skal ha en på tirsdag, for det er dagen vi reiser, så det kan være greit å ha. Og så skal jeg også ha en på fredag, for det er dagen vi kommer hjem. Så da setter jeg ned på mandag, tirsdag, fredag, lørdag, søndag. Det jeg faktisk bestemte meg for nå, var at jeg skal ha en på hver dag, men jeg skal ikke ha to-do-header på de som er mens vi er borte, sånn som onsdag og torsdag, for da skal jeg sette på en annen type header i stedet. Men alle dagene skal i hvert fall få en sjekkliste. Nå skal jeg ta de fullboksene her, og så skal de få stå i det rommet i midten her. Det er jo 8 fullbokser, så den siste skal jeg sette øverst på sidebaren her. På de to på lørdag og søndag så deler jeg da plass på, da setter jeg det weekend-stikkere. Da setter jeg weekend-klistermerket sånn på tvers over her. Sånn. Over disse her så skal de få en today-header over alle de fullboksene. Så er det tid for å starte med little things, og siden vi skal bort, så er det jo ikke så mye jeg skal putte ned, men det jeg skal putte ned et sånt YouTube-klistremerke for å representere hva som skal ut på YouTube hver dag, og så et sånt middagsklistremerke. Siden Pia og jeg reiser på ferie på tirsdag, så skal jeg treffe kjæresten på mandag, så da setter jeg ned en sånn liten sånn hjerteklistermerke der. Og et sånt skal jeg også sette ned på lørdag, fordi da har vi vært borte frem til fredag, og på fredag så kommer fetterne våre på besøk, så da skal jeg til kjæresten mest sannsynlig på lørdag. Jeg setter også ned et sånn på fredag, siden fetterne våre kommer på besøk, så får de også et sånt hjerteklistermerke. Det siste vi skal gjøre er at jeg skal ordne sidebarn her. Med kittet så følger det med en sånn her. Den skal jeg sette ned, og så skal jeg skrive blogg her, og så skal jeg ha en oversikt over hvilke blogginnlegg som skal ut på bloggen denne uka. Bare fordi
Fordi vi skal reise, så skal vi prøve å ha de fleste blogginnleggene klare når vi reiser, og da er det greit å ha en oversikt over hva som skal ut når. Jeg skal også sette ned den her, som er en sånn blank boks med en sånn slags sjekkliste på. Den skal jeg bruke til å skrive ned hvilke videoer vi må filme denne uka. Og da skal jeg sette ned et sånt lite YouTube-ikon der, sånn at jeg vet at det er sånn det skal brukes, eller det er sånn jeg har tenkt det. Da var uka mi ferdig. Jeg er superfornøyd med hvordan det ble. Det settet her var kjempefint. Det ble litt av en klistermerker igjen. Jeg har noen sjekklister og noen ikoner der, og så har jeg en sånn hjertesjekkliste, og så har jeg noen TV-klistermerker og to to-do-headere og litt headere og sånn her. Det her tar jeg vare på og prøver å få brukt en annen gang. Så da bare sier jeg tusen takk for at dere så på. Trykk like hvis dere liker Plan With Me-videoer, og så linker jeg butikken til Viking Design under her, sånn at dere kan gå og sjekke ut hvis dere har lyst til å kjøpe noen klistermerker. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!